Dette er det som gjør norske talenter verdt å se. Den der, ja. Jeg skal fylle vann i den koppen her. Så skal jeg sette en kopp på hodet mitt, en kopp på hodet ditt. Sånn. Nå skal jeg forklare til grunnen til at jeg satt opp på hodet. For opp på hodet, så det er høyere opp, tynnere luft, hodet er varmt, vanlig fordampet fungerer. Du kan få gjøre 1, 2, 3. Eller du kan få gjøre 1, 2, 3.